skal... Vi prøvde å få Kyra til å roe seg ned i bakgrunnen, det gikk ikke. Men vi skal snakke litt om bombardafiske, eller ørretbombe, som det har blitt hetende på norsk. Ørretbombe er egentlig en litt mer, håper å si, grei kastedupp, kan man si. Kastedå på flue. Det er rett og slett bare en transportør, en vekt. Den er da krystallklar, så den blir nesten usynlig under vann, så den skremmer ikke fisken i hele tatt. Disse finnes da i flytende versjoner, og så finnes det i såkalt intermediate, eller veldig sakte synkende, det er denne her. Og så finnes det i hurtigsynkende, som da er med et blyinnlegg, som gjør at man da kan fiske dypere. Man trenger ikke bare å bruke fluer når man fisker med ørretbomber, man kan også bruke mark, det funker veldig bra. Og man kan også bruke små spinnere og til og med små wobblere, altså fantasien setter begrensningene ferdig med det. Først og fremst så er det da rett og slett en transportør for å få små lette agn langt ut. Det er en fordel med en rimelig lang stang til det fisket her. Denne stangen, en Mad Defender, den er 12 fot. Det er... 3 meter og 60 centimeter, eller ja, par og 60, samme kan det være. Myk aksjon, har vel nevnt denne stangen før, den leveres med flere forskjellige topper, som gjør at du også kan bruke den da til båndmeite med sånne myke føletupper, kvivertipper. Bruke til duppmeite, du kan bruke den til båndmeite med glidesøkke, altså du kan dorge med den, altså bruke den til ganske mye. Altså en stang med veldig mange forskjellige anvendelsesområder. På snella så er jo flettaline, og det er rett og slett fordi A, det flyter, og B, det er uten strekk. Du får veldig god kontakt med det som skjer der ute, og bra kroking. Når det gjelder selve tacklet, altså, jeg bruker en fluorkarbonfortom, ikke alt for tynn, altså 0,17-0,18 kan du gå ned i, men ofte så har du litt problemer med at det kan floke seg og henge seg opp. Så her har jeg valgt 0,20 fluorkarbon, den er jo da mer eller mindre usynlig i vann, så ikke fisken blir mistenksom. Her kjører jeg på en opphenger, en ganske kort opphenger, kanskje 10 cm, kan godt bare være 5, altså. Kjører jeg en liten nymfe, en sånn brun Sawyer's Face and Tail, bygd med litt kobbertrådgreier som gjør at den synker litt ned. Og i enden så kjører jeg da en sånn gullhodenymfe. Og det går mye i sånn brunt, grønt, grått, svart, altså sånne farger. Det, ja, etterligner en ganske bredt register av vanninsekter som ørreten da forlyster seg på. Og avstanden mellom de to fluene, ja, halvmeter, meter, jeg liker ikke å ha dem for nærme hverandre, men ja, hvis vi ser en, sier det er en 70 cm og så en 10 cm fortom, så det havner en god halvmeter fra hverandre. Teknikken er egentlig veldig enkel. Man kaster ut, men det stopper ikke der. Legg gjerne kastet ganske høyt, og følg ørretbomba gjennom lufta med blikket. Like før den tar vannet, så er det en fordel å sette snøret bort på sporen for å stoppe bombardaen litt. Da vil fluene fortsette sin ferd, havne baka for, da er det mindre risiko for at ting henger seg opp. Deretter, nå er denne her såkalt intermediate, saktesynkende. Jeg begynner å sveive inn etter 1-2 sekunder omtrent. Og man skal sveive sakte. Det er ganske kjedelig når det ikke skjer noe. Du skal sveive veldig sakte. Det er liksom det tempo her med sveiva. Ikke noe særlig fortere. Kan selvfølgelig sette opp litt, stoppe litt, altså bare litt eller variasjon, men det skal være et javnt innsig hele tiden, så man hele tiden har stramt snøret og kontakt med greiene. Når en fisk tar flua, så kjenner man det ofte bare som et sånn blump. Det bare tynger til. Det er sjelden noe sånn brutale hogg, men altså du kjenner bare at det henger igjen og blir tungt. Jeg liker å peke nærmest på bombardaen, også med stangtoppen. Bare omtrent forlengelse av snøret er stangen. Ikke noe særlig vinkel hit eller dit eller opp eller ned. Peke omtrent bare mot bombardaen. Hogger jeg på en fisk, så pleier jeg å kroke fisken med egentlig bare et par kjappe veiv med snella. For hvis du røsker til, så kan du rive bombardaen opp av vannet hvis den går like under vannskorpa, og det kan plaske og du skremmer fisken. Hvis du bare gjør med et par kjappe veiv med sveiva, så hender det svært ofte at fisken
kommer tilbake og prøver igjen. Og lang stang, det er litt, altså uten hov så er det ikke alltid så lett å hove fisken, eller lande fisken, når man da har den der klumpen hengende i stangtoppen og fisken plaskende foran seg. Så en langskaftet hov er ofte greit å ha. Bortsett fra det, ja, krokstørrelser, 10, 12, 14, altså nymfer, altså synkende ting. Klassiske våtfluer funker også som juling. Men bruk gjerne en hurtigsynkende sånn gullhodenymfe i enden for å få ting ned under overflata. Det er litt stille her nå, jeg skulle gjerne hatt litt mer otebris, men man får ikke alt man ber om. Der var en fisk oppe, to fisker oppe. Da skal jeg rett og slett slutte å skravle, og der er det flere fisker oppe, så nå skal jeg bare foreta et kast her.